Overgens vil egentlig ønske alle sammen som sitter og ser på riktig godt nyttår. 2017 har begynt, jeg tilbake på jobb og litt bedre lys da kanskje. Vi satser på at det blir masse videoer og masse moro I året som kommer. Stay tuned. Og plutselig var arbeidsdagen over. Så da det bare igjen. Godt nyttår til alle sammen. Og håper det var en fin jul. På gjensyn.